Vinneren av giveawayen er... Thea Rolid. Rolid. Thea Rolid. Gratulerer! Dere har allerede sett oss trekke en vinner til giveawayen, men nå er vi litt mer ordnet. Guro har litt mer hår, litt mindre hår som står til alle kanter. Men nå er vi da klare. Bilen er nok en gang pakket og klar, og vi reiser fra Kristiansand. Jeg sa nettopp til Guro at jeg er seriøst villig til å komme tilbake til Kristiansand, bare for å spise på herlig land en gang til. Men neste gang vil jeg ha med mamma, for mamma har jo veldig lyst til at vi skal dra i dyreparken. Så da skal vi dra i dyreparken, og så skal vi dra inn til sentrum, så jeg kan spise taco med Scampi en gang til. Det er helt sikkert. Jeg høres tragisk ut når jeg sier det, men det var det beste måltidet jeg noen gang har spist. Det slår til og med første gangen jeg spiste Crispy Duck. Holy crap. Skriv og, det ned, folkens. For de som var der skjønner nå hvor stort det var. For dere andre så ble det sånn, ok. Men sånn skjer. Jeg vet ikke hvorfor jeg sier det hele tiden. Sånn skjer, sier jeg hele tiden. Men sånn skjer. Nå skal vi ta og sette nesa mot Stavanger. Det er ikke det beste været i verden i dag, men det gjør ikke meg noe. Det, vi skal sitte i bil, vi, så det går bra. Det ser ut som vi skal den veien, da. Det gjør det, men vi skal nok sette på GPS-en, bare sånn at ikke vi ikke bruker 2 timer ekstra på å komme oss til Stavanger, når det egentlig bare er rett frem. Jeg slår på GPS-en nå. Ja, så vi ses underveis. Det blir nok litt bilvlogging i dag også. Men hvor kult var det ikke at vloggen ble 30 minutter i går? Altså, det tror jeg er den lengste vloggen vi har hatt. Det tror jeg. Så vi håper dere likte at vloggen ble litt lang. Forhåpentligvis så blir det noe i nærheten i dag også. Jeg vet jeg sier det her for å minne dere på det, men dere kommer jo ikke til å se det uansett. Vi skal si ifra på Snapchat også. Men den vloggen vi filmer i dag kommer mest sannsynligvis ikke ut før i morgen kveld. Bare fordi at vi får ikke tilgang til internett før det. Men! Vi vlogger jo uansett, vi. Om 200 meter, ta tredje avkjøring i rundkjøringen. Nå må det vlogges, for nå skal vi kjøre over en sånn veldig sånn... Der borte så det fint ut. Det ser ikke dere. Vi kjører forbi noen så utrolig fine områder på denne turen her, at ja, vi får se mye fint nå, altså. Da er vi mette og forfriska igjen, gitt. Yes. Vi stoppet på Pitstop Café, heter det vel. Og jeg spiste en hamburger, og Guro spiste en pølsemeny. Jeg må bare påpeke en ting, at jeg var flink og tok den minste hamburgermenyen i dag. Det var ikke sånn som jeg hadde gjort før, men jeg har liksom allerede på en måte skrudd om den der lille bryteren i hodet, som gjør at jeg tenker jo litt ekstra på porsjonene mine, da, for å kalle det det. Så jeg bare, nei, vi tar den lille hamburgeren. Nå har vi vært modige og skrudd av GPS-en. Vi får se om det straffer seg senere. Men det er ganske bra skilta, da. Ja, det er veldig bra skilta, så vi tenkte at ja, da skal vi faktisk klare vårs. Vi må bare skru på når vi nærmer vårs Stavanger, for at ja. Vi skal må finne oljemuseumet. Jeg har ikke peiling på hvor det er, for å si sånn. Nei. Det kan nok hende at det ikke er liksom, skilta til det. Så vi skal hente nøkkelen på oljemuseumet? Nei da. Nei. Men båten ligger ved oljemuseumet. Hvor skal vi hente nøkkelen, da? Nøkkelen er i en sånn boks. Ja, nei, men da, vi har vel en time, 2 timer igjen. Ja, vi kjørte jo fra Kristiansand så å si akkurat klokka 11. Ja. Og vi stoppet for å spise kanskje en halvtime tid siden. Ja. Så at vi har 1,5 time til 2 timer igjen, det er helt klart. Det har vi. Så vi bare nyter utsikten og landskapet, for å si det sånn, for det er
utrolig mye fine grønne skoger og marker og sånn her. Og jeg vet ikke, jeg bare slo albuen. Så det er veldig, det er veldig mye fint å se på. Det er ikke kjedelige veier, synes jeg. Nei, det er det ikke. Ikke i forhold til noen av de strekningene vi kjørte på i går, så der kunne det bli litt kjedelig. Ja. Så, men den strekningen fra Porsgrunn til Arendal er veldig, veldig kjedelig. Ja. Så i natt så gikk brannalarmen på hotellet der vi bodde. Ja. Noen prøvde å lage mat sånn rundt, klokka var vel rundt 12, tror jeg. Men jeg skjønner ikke. Lage mat, hvordan? Man har ikke kjøkken på rommet. Nei, men det er jo sånn felleskjøkken. Og der hadde noen prøvd å lage mat, og tingen er at på sånne steder som sånn hotell som det der, så tror jeg det at brannalarmene er veldig følsomme, fordi at på romma så hang det sånn lapp på badet om at du måtte ha døra lokka når du dusja, og passe på at når du kom ut av dusjen så måtte du lokke døra igjen med en gang, for dampen fra dusjen fikk brannalarmen til å gå. Ja. Noe som tyder jo på hvor følsom man er da. Så det var vel på en måte ikke nødvendigvis det at det begynte å brenne på kjøkkenet, men brannalarmen gikk da. Ja, for det lukta jo litt svidd. Ja, det lukta svidd mat, det gjorde det når vi kom ut i gangen. For tingen er at Guro sov gjennom det. Guro var sånn, jeg måtte vekke Guro, noe som er rart. Med tanke på, for den var høy, den alarmen der, altså. Ja, for det første hvor høy alarmen var. Nå blir det veldig mørkt, så dere ser bare ikke så mye. Men altså, jeg var dritsliten i går, så jeg sovna jo så å si med en gang jeg la meg ned. Ja, Guro lå så ganske lenge. Jeg brukte veldig lang tid på å redigere vloggen i går, fordi det var så mye footage. Og Guro bare sov, så når brannalarmen begynte å ule, så måtte jeg faktisk gå bort og vekke henne, bare Guro. Og da fikk hun fart på seg! Faen, da kledde hun på seg fortere enn søren! Men det var overraskende mange som gikk ut, fordi at det er sånn typisk hotell, så bare folk bare, sikkert ikke noe farlig. Men hun som jobbet, for tingen er at resepsjonen på hotellet er oppe fra 3 til 11 på kvelden. Altså, fra 3 på dagen til 11 på kvelden. Og så, nei, men gjennom enda en tunnel, det var kort, ok. På kvelden så har de da det de kaller nattevakter. Og hun som var nattevakt, hun hadde lettere panikk. For hun, for det første, snakket ikke norsk, så hun fløy rundt og snakket engelsk. Men hun var på kanten av hysterisk. For hun skjønte ingenting. Guro kledde jo bare på seg, og så gikk vi ned sammen en hel haug med andre. Så var det noen som bare stakk hodet ut av døra, liksom, hva skjer da? Men så vi hadde jo så vidt kommet ut før vi fikk beskjed om at vi kunne gå inn igjen. Og da møtte vi noen som hadde liksom, han ene, han drev og kledde på seg når jeg møtte på han. Men da bare sa vi fra ham at det var falsk alarm, og så gikk vi inn igjen og sov da. Greit det da. Så kanskje vi slipper å fylle før vi kommer til Bergen, eller? Men det er dyrt med diesel her. Moss er alltid billigere på i helgen og på mandag. Så ikke det gjelder det. Jeg tror det kommer til å gå på sånn 30 liter enda.
du kan gå akkurat på 35 nå, vet du? Se på de fjellene vi kjører forbi nå. Det minner meg litt om der de filmet inn bølgen. Ja. Det liksom bare vi har omringet fjell, men det jo så utrolig fint. Stavanger. Jeg hadde sovet litt. Jeg ble så trøtt at jeg måtte bare. Klarte ikke å holde meg våken, gitt. Så nå vi, skal vi se. Det 11 minutter til vi fremme der vi skal bo. I hvert fall, og så er det jo bare å finne ut hvor vi skal eller resten. Holdt det på å si. Ja, vi ville jo gjerne finne denne fargegataen da, men hvis den liksom sånn... Det spørs jo litt hvor den ligger i forhold til der vi er. Ja, men det er jo ikke sikkert det er så veldig mye rundt akkurat der vi skal bo. Det kan hende, vi må liksom reise litt. Jeg håper at jeg skulle parkere bilen og slippe å ta den noen sted. Ja. Men det er kanskje for mye å håpe på. Ja, altså, tingen er jo på en måte bare det at det er ikke sikkert det finnes så veldig mye nede ved kaja der. Eller havna heter det ikke, kaja. Jeg tror det er ganske, ikke midt i kanskje, men jeg tror det er ganske sentralt, tror du. Ja, ok. Ja. Nei, ikke som med meg. Jeg har vært i Stavanger før, det har jeg faktisk. Men jeg har bare sittet på flyplassen, så det tels ikke. Altså, det tels. Det her er merkelig, for jeg sier at det tels ikke at jeg har bare vært på flyplassen. Men jeg anser meg selv som at jeg har vært i Amsterdam fordi jeg har vært på flyplassen. Så tydeligvis så... Så det tels noen ganger, men ikke alltid? Ja. Stavanger taxi. Oh my god, en Stavanger taxi! The Joy! Ja, det har vi ikke sett før! Ja, så kommer fartsdumper da. Det er logisk å... Siden når har man fartsdumper på hovedveien da? Ja, det er mest fordi at det er 50 her på grunn av de jobber og sånt. Så de bygger opp fartsdumper på grunn av veiarbeidet, og så bare tar de dem bort når de er ferdige da? Helt sikkert. Det også virker som unødvendig arbeid, men... Unødvendig bruk av asfalt! Men jeg skal ikke sitte her og påstå at jeg skjønner meg på veiarbeid, så... Kjør ut av rundkjøringen. Om 100 meter, ta andre avkjøring i rundkjøringen. Nerdene. Kjør ut av rundkjøringen. Skal jeg rett fram? Om 50 meter, ta andre avkjøring i rundkjøringen. Går bra. Du klarer det. Kjør ut av rundkjøringen. Fortsett rett frem. Et stykk stor båt. Hvor vil du, Pia? Jeg vet ikke. Kom hit her. Vi har funnet en souvenirbutikk. Det er utrolig koselig her. Koselig i Stavanger. Jeg vet ikke hvor vi er på vei hen, men vi bare går. Vi bare går. Men går vi, det kommer ikke biler. Jeg er ganske sikker på at det her er gågata, for det er ja. Helt ærlig. Vi går for at det er gågata. Jeg tror ikke du trenger å bekymre deg. Vi har nettopp treffet Mathilde og venninna hennes, som jeg ikke helt fikk meg hva jeg het. Nå ringer mamma opp igjen, eller? Hallo! Det er den største panelbollen. Gullerot muffins. Jeg er på kaja. Nå skal vi sette oss inn i bilen litt grann, for at vi... Eller, Guro fryser! Det regner det. Og nå har det begynt å regne, så vi setter oss inn i bilen litt. Vi skal...
møte noen her klokka 7. Det var en stor gjestbyrå. Ja. Ja, vi skal møte noen her klokka 7, og så skal vi få oss noe mat. Vi skal også treffe de som vi leier denne båten av. Den båten, den kommer til å bli et morsomt kapittel, folkens. Jeg merker jeg får helt angst av det her. Men det her er sånne situasjoner som jeg hater. Men det er bare at jeg vet ikke hvordan jeg skal komme meg på båten. Og hvis jeg nå mot et eller annet mirakel skal komme meg på båten, så har jeg ikke peiling på hvordan jeg skal komme av i morgen. Så det blir ikke noe sånn der gå på båten nå før jeg skal sove. Bare... Neida. Jeg overdriver vel kanskje litt, men... Det er... En smule. Det er lett å komme seg på, men det er ikke det. Nei, altså tingen er bare at jeg vet ikke helt hva det er jeg har sett for meg, men jeg har vel sett for meg det at det bare er på en måte skulle være en slags stige eller en trapp eller et eller annet, og det er det ikke. Vi må liksom på en måte klatre. Så... Ikke helt gjennomtenkt dette med seilbåten, men... Nei, men da... Det går. Vi skal klare det også. Det er utrolig fint her. Jeg må si at jeg likte Stavanger veldig, veldig godt. Jeg har lyst til å komme tilbake en annen gang og faktisk ha liksom... Å reise til Stavanger og ha noen dager her, da. Ja, det er veldig koselig. For det... var veldig, veldig fint her. Og så fikk vi høre at... Mathilde var det vel som nevnte det, at det var... et sånt norskt hermetikkmuseum her, men det var jo selvfølgelig stengt da. Men det hadde vært gøy å gå på. På vei bort til oljemuseumet, som ligger rett bort i gata her, for vi skal treffe et par stykker. Så da, vi fikk jo så fint vær, så vi har vært vår paraply. Det var godt vi var forberedt på Bergen. Ja. Skal vi se. Men jeg kan vise dere oljemuseumet. Det er den grå bygningen dere ser der, så vidt jeg har skjønt. Du må bare kjøpe med deg mer klær, du. Ja. Du kan jo ikke ha det sånn her. Det er sikkert ikke noe varmere i Bergen. Nei. Jeg må kjøpe meg klær. I morgen skal jeg ha meg to tights. Oh. Hvor er boblejakka? Ja, nei. Den... Nei, jeg tror jeg må kjøpe meg noe varmere klær når jeg kommer til Bergen. Ja, det kan. Tjukkere genser eller noe sånt. Kan se sånn ut. Tror jeg faktisk at jeg må. Hva var det sånn? Har du en god forrett? Ja. Det var veldig godt. Og nå er jeg sulten. Skal vi ta en skål for Stavanger? Ja, ta en skål for Stavanger. Vent da, jeg må finne med skålen. Skål. Det var veldig god mat. Så nå skal vi til bilen, hente tingene våre, og så skal vi klatre ombord i båten. Gleder du deg, Pia? Nei. Tror du at du ender i vannet? Ja. Ja, da er vi ombord på båten. Vi kom oss inn. Yay! Jeg vet ikke hvordan jeg skal komme av. Det får bli morgendagen. Det her er da et sovealternativ. Der kan ikke jeg ligge, for da kommer jeg helt til å få klaustrofobi så det holder. Så har vi en sittegruppe der jeg har tatt over alt som er med bagasjen. Og så er det da et soverom inn her også. Skal vi se. Disse døråpningene er ikke helt lagd for mennesker i min form, merker jeg. Da har vi seng der. Og do der. Cozy, cozy. Au. Altså. Her er vi da, Guro. Guro har jo matrosstripene klare. Jeg har kledd meg for anledningen. Men sånn helt seriøst, jeg vet ikke hvordan jeg skal komme av båten. Vi må opp veldig tidlig i morgen. Vi må stå opp klokka 7. Og kjøre av gårde. Fordi at, ellers må vi betale en hel haug med parkering her. Og det gidder vi ikke. Så vi tar heller en veldig tidlig start i morgen. Og så stopper vi et eller annet sted og sover. Jeg
Jeg skal ikke ta sorgene på forskudd, men jeg vet ikke hvor mye jeg kommer til å klare å sove i natt. Men vi gjør jo et forsøk. Du snakket ikke om å gå av båten i morgen, så jeg trodde du snakket om det. For jeg hadde tenkt å si noe, men siden du ikke snakker om det, så greier jeg ikke å si noe. Nei, den er grei. Så det er jo litt synd at det regner, for det hadde vært veldig koselig å sitte i, ut på dekk en liten sånn på kvelden. Men det får vi ta en annen gang. Hvordan lukker vi den der? Ja, si det. Come on in, sier vi bare. Nei, altså vi må sette på plass den greia, og så ja. Må vi lukke den. Ja. Det er en sånn greie som du drar på okay. Versjonen. Ja. Så det kan du egentlig gjøre, så ikke det kommer regn inn her. Ja. Sånn? Ja. Og så har vi da en sånn greie som vi må sette ned i de sporene før vi gjør det, da. Ja, ok. Men... Ja, vi vil at vi skal lukke den helt. Nå kommer den jo etterpå. Åja, ja, men herregud da. Så vi kan bare gjøre sånn. Ja. Så de som eier båten kommer for å ordne noe med strømmen, for det tror jeg ikke jeg helt var et eller annet de måtte ordne med strømmen. Så jeg merker at jeg liker meg veldig godt her når jeg står sånn i luka. Men nei da, altså, tingen er bare at jeg vet ikke helt om jeg er noe seilbåtmenneske. Nei, men da blir jeg fordi at det her er jo perfekt sove, altså, det er jo perfekt å sove sånn som det her. Det å finne steder å sove gjennom Airbnb er jo faktisk helt genialt, og hvis du på en måte ikke lider av alt det jeg lider av, som jeg har funnet ut, så tror jeg det å bo på en seilbåt er helt perfekt. For eksempel hvis Guro hadde klart dette her helt fint, hvis hun kunne så liksom slippe klagingen min. Men jeg ser også det at det vi trodde var sete, Guro, det er ryggstøtter. Vent. Det er ryggstøtter. Det, som, det jeg spurte deg om var sete. Så verdensvant er jeg. Men yes. Vi kommer ikke til å få lastet opp vloggen i dag. Så det blir... Jeg har telefonen min igjen, vet du. Jeg har den jo, Guro. Right, right. Ja. Nei, vi får ikke lastet opp vloggen i dag. Så den blir lastet opp i morgenkvelden når vi kommer til Bergen og Thea og Grim. Vi kommer nok til å være hos dem ja, et sted mellom 8 og 9 eventuelt. Vi skal møte Siv i morgen, noe som gjør at også tror jeg er en sånn fin grunn til at jeg kanskje ikke går til å sove noe i natt, for jeg gleder meg så fælt. Men nå skal vi i hvert fall se om vi kanskje kan få rydde opp litt her til disse menneskene som eier båten kommer, for vi har på en måte bare kastet alt vi eier og har. Ikke, vi har ikke tatt med oss alt. Vi pakket jo en bag, så vi skulle slippe å ta med oss alt. Jeg tror det var jævlig mye, så skulle vi dratt koffertene. Koffertene hadde ikke gått ned her, da måtte jeg og Guro sove på dekk, og siden det regner, så vikker vi det heller. Så, ja. Det skal bli spennende å se hvordan det går med å komme seg av i morgen. Jeg merker det at det å komme på var ikke lett. Altså, tingen var at det var lett så fort jeg gjorde det. Det var det å faktisk ta skrittet og gjøre det som var problemet, men så fort jeg gjorde det, så kom jeg meg på. Jeg har visst mer styrke i armene enn jeg visste. Og så hjelper det lite når Guro står og laster inn bagasjen. Bare, Pia, ikke få panikk. Men det er en liten trapp her. Så. Kan ikke bli bedre enn det. Jeg danser bare. How rude. Du har også demonøyner, bare så du vet det. Jeg står da oppe på dekk og prøver å holde meg fast. Så ned i hullet her skal jeg nå. Ja da. Av her skal jeg i morgen. Jeg skjønner ikke hvordan det skal gå, men Guro har sagt at hun skal få meg trygt av båten, så da stoler vi på henne. Da sitter vi med... Jeg sitter med Mac'en, Guro sitter med PC-en sin, og vi tenkte vi skulle få redigert vloggen før vi går og legger oss, selv om ikke vi får lastet noe før i morgen kveld. Men klokka er snart... 10:30, så det er jo greit å kanskje call it a night snart, opp tidlig i morgen, for å dra av gårde. Så, Guro, jeg filmer deg, så... Åja. I don't know. Jeg tror at det er. Ja. Igjen. Skal du si natta, da? Åja, natta!